Så det vi skal se på nå, det er hvordan vi får slangen til å bevege seg. Og det kan du gjøre ved å trykke på hendelser der, og så trykke på når mellomrom trykkes, og dra den ut sånn. Men det skal jo ikke skje noe når mellomrom trykkes i første omgang her. Det første vi skal gjøre, det er å finne ut hva som skal skje når pil opp trykkes. Når pil opp trykkes, så skal det der fjeset på slangen peke oppover. Så da går vi på bevegelse, og så trykker du på pek i retten. Der står det 90 grader. Hvis du trykker på den lille pila der, så betyr pek opp. Og så kan vi kopiere det her. For vi skal jo ha pil opp, pil ned, pil høyre, pil venstre. Kan vi sjekke om det der virker. Nå ser du på at det er hodet. At når jeg trykker nedover, så får jeg hodet nedover. Oppover, så får jeg peke hodet oppover. Høyre og venstre. Det skal ikke ligge noe om bevegelse inni de her. Snake er et litt merkelig spill, fordi du styrer passivt. Slangen bare går og går i den retningen som du bestemmer. Men for å få det til, så må du jobbe med noe som heter variabler. Variabler kan du lage ved å trykke på data. Vi skal først lage en variabel som heter lengde. Den variabelen bestemmer hvor lang slangen skal være. Så skal vi ha en variabel som heter teller. Den skal telle hvor mange skritt slangen går. Så skal vi ha en variabel som heter min ID. Og min ID, den skal fortelle hvor slangen lager avtrykket sitt. Det er jo litt mystiske greier her, men altså den min ID, den forteller hvor halen blir trykt ned. Så starter vi med en bestemt lengde på de, eller størrelse på de her variablene. Så helt i begynnelsen av det her skriptet skal vi ha sett min ID til 0. Så skal vi ha sett lengde til 5. Fordi den skal ha en hale på 5 når den starter. Og så skal vi sette teller. Oi, sorry. Sett teller til. Her har vi en løkke som sier for alltid gjør ditt og datt, men vi skal ikke ha en for alltid løkke her, så vi slenger den bort. Det er bare til der. Trykker på styring. Og så sier du i stedet gjenta til. Det har du her. Gjenta til. Det er en litt vanskelig kommando. Dette blir gjentatt inntil det skjer som er inne i denne figuren der. Og vi går på sensing. Og så gjenta til, ikke berører musepeker, men berører kant. Det vil si, det som er inni her, det kan han gjenta inntil han kommer bort i kanten. Så hvis ikke du klarer å styre sånn at han kommer seg bort fra kanten, så slutter det her å gå. Kommer du bort i kanten, så stopper det her. Da vil det skje som kommer etter det her. Det første som skal skje i denne gjenta-løkka, det er at vi skal øke telleren med 1.
du skal endre teller med en. Så må vi vente bittelite grann, fordi sant, når du trykker på en pil, så skal du se at det skjer som skal skje før du kan gjøre noe mer. Og ventingen, det har du inne i styring der. Vent. Og vi kan nå sette den først til 0,3 sekunder, for det skal være litt enkelt å se. Og når vi har ventet 0,3 sekunder, så skal slangen bytte drakt til kropp. Når den har byttet drakt til kropp, så skal du gå på pen der, og så skal du trykke stemple avtrykk. Det vil si at den bytter til det du ser her, og så stempler den et avtrykk på skjermen av akkurat det du har der. Det vi trenger nå, det er en type variabel som er litt spesiell, men som gjør at vi kan lagre de plassene der slangen har vært, altså, på skjermen. Og den typen variabel kalles det liste. Så vi kaller den for første lista, vi skal ha to lister for x, pos. Og så kaller vi den andre lista for ypos. De her variablene kan bare inneholde én ting, et tall eller en bokstav eller. Mens de listene, de kan inneholde flere verdier. Og det er det vi skal bruke når vi skal få slangen til å lage de avtrykkene, og så etterpå fjerne avtrykkene. Og det ser ut som den går bortover skjermen. Så etter at slangen da har stemplet et avtrykk, så skal vi lagre den plassen som slangen er på i de to listene her. Det gjør vi det her legg thing til. Vi trenger to av dem. Og den thingen vi skal legge til, det er hvis du går på bevegelse der, og så går du helt ned her, så ser du x-posisjon og y-posisjon. Så vi skal legge den x-posisjonen slangen nå står på til x-pos. Så skal vi legge den y-posisjonen slangen nå står på, det vil si det her det avtrykket der er lagd, til y-pos. Nå ser du at den bare står og dunker inn verdier på en plass. Så når den der slangen da har fått lagret posisjonen, der hvor den lagde stempelet sitt, så skal den bytte drakt tilbake til hodet. Bytt drakt til hodet, 1. Og så skal vi vente igjen. Det har vi på styring der. Vent 0,3 sekunder. Så skal den bytte drakt til hodet 2. Sånn at du får det her at hodet animeres, sånn som du ser det her. Det var mye kode å se på der, så jeg tror vi fortsetter i neste video med det som kommer etterpå.